Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så er vi her med en lookbook. Jeg vet ikke om vi kan ha noe tema på den. Nei. Imsediv. Klær. Har, ja, vi skal vise frem klær. Det er riktig. Vi har tatt med litt yttertøy. Vi har også tatt med noe klær som vi har likt. Fordi vi har vist frem uteklær og sånne ting, og det er jo ting vi har brukt i denne sesongen vi er i nå, eller går ut av, som vi kan også kalle det. For nå vil vi ha våren. Vi kom også på at vi hadde ikke lagt ut noen lookbook siden desember, så vi fant ut at nå når vi beveger oss ut av vinter og mot vår, så kunne vi si ha det til de tjukke klærne og sånne ting, og så ønske lettere klær velkommen. Det kan nok hende at vi kan se om vi kan få til en i sommer også, sånn juli-august en eller annen gang. Vi ville bare introdusere denne lookbooken og si det at vi vet ikke hva temaet er. Diverse greier som vi hadde lyst til å vise dere. Så vi håper dere liker lookbooken, og så er det egentlig bare å gå videre til klærne da.